Gratulerer med dagen, Emilie. Takk. Hvor gammel blir du? 10. 10 år? Ja, og du skal feire med å feire ut og sykle? Ja, og så når jeg er ferdig, så skal vi feire hjemme og spise taco. Akkurat, det blir bra. Charles Hansen fra Harstad. Ja, hvor er det du skal sykle henne, du? Det er sånn at jeg skal sykle fra der vi startet, og så skal jeg feire til min gamle skibua, og så feire jeg ned, og så skal jeg... Der kommer hun Tove på sin siste passering før hun skal til Melbo en tur. Tror du klarer det? Jeg er sikker. Så står det en dame her og skal ta bildet ut av pappa. Hvem er pappa? På toppen der oppe. Hvordan blir det å sykle opp de bratteste bakkene her? Klarer du det? Ja. Ja, ellers er det lov å gå, tror jeg. Han tror det er fint der, han lette fine gir. Det tror jeg ikke vil gjøre. Det betyr at han er det som er sykker. Tenk deg at du kan prøve å slå de andre ungene, eller bryr du deg bare om deg selv? Jeg vet ikke, jeg bare har lyst til å sykle og ha det gøy. Ja. Det er bra. Nå skal vi få bort alle de voksne i denne rundløpene. Gleder dere dere? Ja. Ja. Er det her og der? God tur. Takk.